Hei, mitt navn Rasmus. Jeg går andre klasse økonomi og administrasjon, og nestleder i Revolve NTNU. Jeg valgte å søke Revolve NTNU fordi jeg ønsket noe nytt å fylle studiehverdagen min med, og i tillegg til det så synes jeg det hørtes utrolig kult ut å bygge en racerbil. Som nestleder i Revolve NTNU så bidrar du til at organisasjonen går rundt. Du jobber tett opp mot prosjektleder og hjelper han i hans daglige arbeid. I tillegg til det så har du selv ansvarsområder som HR, HMS, oppfølging og sjåføransvar, hvorav sjåføransvar er kanskje det kuleste ansvaret du har. Der får du jobbe tett opp mot studenter fra høsten og se dem utvikle seg gjennom våren og bli profesjonelle racerbilsjåfører. Du bør søke nestleder i Revolve NTNU fordi det gir deg så utrolig mye erfaring innenfor teamutvikling, samarbeid og ledelse. Du får også muligheten til å være med og forme en av Norges største studentorganisasjoner og påvirke hvilken retning organisasjonen tar. Vi deltar også på Formula Student, som er verdens største ingeniørkonkurranse. Og dette er en helt unik opplevelse og veldig god erfaring å ta med seg videre. Alle kan søke nestleder i Revolve NTNU. Det trengs ingen forkunnskaper. Alt det trengs er at du er motivert, du er villig til å lære og at du har lyst til å pushe organisasjonen til nye høyder. Vi har søknadsfrist 1. mars, så gå inn på revolve.no og søk.